Velkommen til Fossøgerne her inne i Sogndal på en alldeles nydelig dag. Solen skinner, det er helt grei temperatur, og vi står foran et forhåpentligvis spennende oppgjør mellom Sogndal og Stabæk. Faktisk på skuddjål der, Badji, men blir ikke skikkelig trappet. Skåringsfattningen til Ulrik Thor. Seskuddet for Bodgi, ikke spesielt bra, men så vi har et Stabæk-bein der inne. Ja, se her, ja, ikke umulig. Og så der står vi rett og står i Rødse Stangen igjen. Og dermed så, så står det 1-1 på Fossøgerne. Og vi har fått to mål etter våre 13 minutter. Blir ikke konsekvent nok i forsvaret som dere spiller her. Ja, der får Sogndal en gratis overgangsmulighet. Badji til Flo, og så får han den med seg. Da sitter han i runden! Og vi gjør det for Sogndal fra Erik Flo. Får en gratis sjanse etter 0 forsvarsspill fra Stabæk. Og så er Sogndal igjen oppe i ledelse. Og igjen er det Ulrik Flo som gjør det. Og det kommer over Stabæk feil ute på kant, som gir Badji en mulighet. Og så er det Jørgen Hammer som mister den tilbake til Flo. Var det bra på? Går det forbi? Ja, ikke gjør det! Og skytter! Han skal ha det! Kan det bra på? Gjør det alene! Og hvilken prestasjon av dansken! Som fører Sogndal i ledelse 3-1! Rokkans fjerde skåring i år! Ja, det var meget sterkt jobb. Sogndal vil ha fortjent 3-1 på Fossøgerne. Var det beste laget stort sett hele tiden, kanskje med unntak av siste halvdel av andre gang da. Stabæk var godt med på notene, men viste seg forsterke hjemmelaget i dette oppgjøret.